Jeg heter Martin Antonsen og er da bokhandler på Nordli Bokhuset i Tromsø. Jeg er jo vokst opp i en bokhandlerfamilie. Min far var bokhandler, men det var egentlig ikke intensjonen at jeg skulle bli det. Men når jeg var i militæret, så begynte jeg å lese veldig mye. Og på den tida så fantes det en utdannelse som var en høyskoleutdannelse med økonomi, med spesialisering på bokbransjefag, som var i Bø i Telemark. Og så sto jeg mellom valget mellom å studere egentlig til siviløkonom eller ta det her studiet. Og så av en eller annen grunn så valgte jeg egentlig det til økonomistudiet i Bø. I en bokhandel så kommer det jo nye titler hvert år. Ja, i fjor så solgte vi 8549 forskjellige bøker. Og det vil jo si at vi selger ca. 20-25 forskjellige titler hver dag. Så du er garantert å få nye spørsmål hver dag. Du blir aldri oppdatert, fordi at det kommer hele tiden nytt sortiment, snur seg. Så du må like å følge med på bøker og selvfølgelig lese sånn du kan anbefale deg til kundene og veilede dem. Og hvis du gjør det, så er jo det her verdens kuleste jobb, fordi at det er noe nytt hele tiden. Rødt kort. Bra krim fra fotballmiljøet. Det er ikke så ofte de skriver krimbøker fra deg. Det å selge og anbefale bøker er jo på en måte pri 1, så uansett har vi kunder i butikken, så er det det vi prioriterer. Vi bestiller jo bøker kontinuerlig, og bestiller inn og passer på at vi har varene på lager, er jo en veldig viktig jobb hos oss. Bare for 1-2 måneder siden, da har vi jo gått gjennom en lista på 500-1000 titler, som vi liksom har satt bestilling på, som kommer fremover, sånn at vi får de bøkene etter hvert som de utgis. Og så må vi jo hele tiden passe på hva som er i tida nå. Og det som vi synes er kjempekult akkurat nå, vi står i en sånn kjemperevolusjon, og det er BookTok. Vi har tatt inn et stort utvalg av de bøkene, og nå har vi plutselig mange kunder fra 15 til 25 innom. Det beste er jo at man får jobbe med bøker og hele tiden nye historier. Man har en veldig variert arbeidsdag. Man blir aldri oppdatert, så det er alltid ny kunnskap man må ta til. Vi har veldig hyggelige kunder, så treffer man jo mennesker hver dag. Så ja. Det er noe av de kuleste tingene med. Hvis man er genert og tror at man skal kunne lese bøker og på en måte stå bak i hylla, så funker ikke det. Det er en selgerjobb. Jeg synes jo det er en av verdens kuleste jobber egentlig å ha, fordi det er så variert.